Ja, jeg helser hovdingkvinna, juryen og alle som er her ellers. Jeg takker så mye for språkprisen og de gode ordene som følte med. Og det kan kanskje høve med en liten merknad fra min side om den spesielle sjangeren som de tre siste bøkene mine pluss flere andre hører til. Sjangeren ble utviklet i løpet av 1960- og 70-årene. Det dreier seg om en variant av filosofisk essayistikk, og et særkjenne ved denne varianten er at den gjør det til en fordel at nynorsk ikke har noen lang tradisjon for filosofisk fagprosa. Fordelen er da at en må være språklig kreativ og utvikle skrivemåten selv. Dermed så blir en ikke så lett fanget i tilstivna uttrykksmåte, og en unngår også den fella som ligger i det å skrive setninger som en selv ikke forstår. Det var Hans Skjervheim, Gunnar Skirbekk og jeg som var pionerer i utviklingen av denne sjangeren. Og det samlede resultatet av det som vi drev med var at det oppstod en ny type skriftstykke innenfor det norske språkområdet, resonerende essay på nynorsk om emner som var filosofiske i vi forstand. Sjangeren ble oppdaget av folk innenfor samfunnsvitenskap og filosofi, og dessuten av et bredere publikum. Vi hadde en relativt stor leserkrins, så forlaget tappte ikke penger på å gi ut skriftene våre. Tildelingen av språkprisen for nynorsk i år kan tolkes som en aksept av nynorskspråklig filosofisk essayistikk innenfor det institusjonelle vernet av norsk skriftkultur, og det er gledelig. Men uansett tolking så er jo denne prisen en personlig stimulans for meg. En av oppgavene jeg stiller meg nå, liksom for 40 år siden, er å lage skriftstykke som skal være operative på flere nivå samtidig. For nykommere til filosofien skal det være relativt forståelige, opplysende og kanskje litt underholdende. For de filosofisk skolerte så skal de samme skriftstykker være komplekse og helst faglig utfordrende. Tekster som er doble på denne måten tar godt vare på egenarten til en del filosofiske problem. De oppstår i dagliglivet, en del av det, men samtidig så har det vært gjenstand for mange subtil undersøking gjennom filosofiens historie. Det er svært vanskelig å få til tekster som er doble på denne måten, men det kan være et bra mål å strekke seg etter. Og språkprisen skjerper jo motivasjonen i så måte, så tusen takk.